Sylvi Listhaug, hvor er du i dag, og hva er det du har fått sett for noe? I dag er jeg på Mills-fabrikken i Fredrikstad, og fått sett hvordan den produserer kaviar, og majones og melange. Så det er veldig interessant. Imponerende fabrikk. Så bra. Knut Heie, konsernsjef, er du fornøyd med besøket? Første gang vi har en statsråd, så jeg er kjempefornøyd. Veldig hyggelig at det tar tid til å komme hit. Da synes jeg jammen det var på tide at dere har en statsråd på besøk, etter så mange år. Tusen takk.